Hei, dette en video til Aschehougs bok God i norsk, kapittel 9. Rom og møbler. Dette stua. I stua har jeg en sofa, to små bord, stuebord, og så har jeg en stol. I stua har jeg også en TV og en TV-benk. På gulvet har vi et grått teppe. Dette kjøkkenet. På kjøkkenet har jeg et kjøleskap, en oppvaskmaskin, en ovn og en platetopp. Jeg har et kjøkkenbord og to stoler og to barnestoler. På kjøkkenet har jeg både skuffer og skap. Dette gangen. I gangen har jeg en kommode. På kommoden har jeg bilder og en lampe. På veggen henger et maleri. Jeg har to skoskap. Og så har jeg et klesskap. Med speil på døra. I gangen har jeg også knagger. Dette badet. På badet har jeg en vask med skap. Dette vaskemaskinen. På badet har vi en do. Dette stellebordet. Dette dusjen. På gulvet har vi et teppe. Dette barnerommet. På dette rommet har vi en barneseng, en stor kommode til klær, et skrivebord med en krakk under, en seng til og en liten kommode til klær. På gulvet ligger et barneteppe. På barnerommet har vi en hylle med leker og bøker. Dette soverommet. Her har vi en stor seng. En dobbeltseng. Og på veggen har vi to hyller med bilder. Soverommet blått. Med blå gardiner. Balkongen. Her har jeg et bord og to stoler. Utebord og utestoler. En grill. Hvordan ditt hjem?